Rødt mener at det skal være maks 20 elever per lærer, men likevel i første klasse. Hvis det er mer enn 15, så vil vi ha to lærere per klasse. Og på videregående så er det sånn at vi vil ha 20 elever maks på studieforberedende linjer, og da 12 på yrkesfaglige.